I en verden full av plastikk og masseproduserte varer, så er det deilig å nyte noen sekunder ute i skogen. Og akkurat denne masseproduksjonen, den gjør jo at ting stadig forandrer seg. En skomaker for eksempel. Finnes det arbeid for en sånn i 2014? Ja, nå om dagen så går det vesentlig i reparasjoner. Og da skal det gås over både på sømmer og under. Hva slags sko er det egentlig du kan jobbe med? Stort sett all slags. Altså, til og med for eksempel skatesko? Spørs hva som er feil på de. Der pleier jeg gjerne å anbefale disse unge gutta at det finnes en flytende gummimasse som de kan smøre på. Gjerne før de begynner å bruke dem, for da sliter de på det stoffet der. Og det går jevnt og trutt med sånne tuber. Hva slags skader er det som lønner seg å ta med? På hvilket punkt er det lønner seg å kjøpe nye sko? Nei, du kan si, når det gjelder herresko for eksempel, så er det jo noen herresko som er dorksydd. Altså de er gjennomsydd sålen rundt. Så sømmen ligger på utsiden og på innsiden. Og den er sydd fast. Ja, det er en stund siden jeg har brukt det. Men jeg vet at det finnes en skomaker. Ja, jeg bruker skomaker. Fordi jeg ikke liker å kjøpe alt ny. Jeg bruker ikke skomaker, men jeg har gjort litt før selv. Jeg har sydd et par Beckham-støvler blant annet. Eller skistøvler da. Hva koster det faktisk å gjøre en liten skoreparasjon? Altså, det som jeg lærte når jeg begynte i lære, det var at en herreklipp hos frisøren, det kostet det samme som å flikke et par herresko. Herrefrisørene har reist ifra oss for mange år siden, men nå har vi begynt å hale innpå, så hvis det er sko som er pent godt, ikke slitt oppover på selve hælen sånn at man får mye oppretting, så ligger det på en 250-300 kroner. Vi lever jo i et samfunn med såpass mye bruk og kast at det er lov til å bruke en ekstra tanke på at det kanskje kan være verdt det. Det er jo deilig å spare litt penger også, er ikke det? Nå skal du straks få Turbo VCS.